CTMI er en internasjonal kristen organisasjon som bringer sammen ledere fra forskjellige afrikanske land og fra andre deler av verden, forent gjennom budskapet om korset. Dette fundamentale budskapet må bli proklamert ikke bare for frelse for alle mennesker, men også for helliggjørelse av troende, slik at de kan bli mer og mer lik Jesus. Det bryter ned barrierer på tvers av rase, kultur og trosretninger, og forener Kristi kropp. Visjonen om Afrika ble født i hjertet til Mickey Hardy for mer enn 30 år siden. CTMI ble grunnlagt i 2001 med støtte fra Mickeys kone Audrey og et team av brødre. Med base på øya Mauritius i det indiske hav, sprer nå CTMIs misjonsmark seg til det afrikanske kontinent og videre utover. Splittelse i menigheten og konflikter i familier er realiteter som mange ledere står overfor. De må ofte ta hånd om de her utfordringene alene og trenger åndelig støtte. CTMI arrangerer konferanser for å styrke og utruste kristne ledere gjennom evangeliet. Inspirert av modellene i Det nye testamentet, blir team av predikanter med ulike tjenestegaver sendt ut for å besøke lokale menigheter, og for å møte pastorer som ønsker å videreutvikle forholdet. Vi mottar jevnlig vitnesbyrd fra par som har fått sine liv forandret, og menigheter som har blitt gjenopprettet. CTMI sprer også evangeliet ved kringkasting på radio, TV og internett, og ved å distribuere undervisningsmateriell på flere ulike språk. På grunn av det voksne nettverket har CTMI skapt geografiske knutepunkter som blir drevet av regionale koordinatorer. Vi inviterer deg og din menighet til å bli med og dele denne visjonen og erfare kraften og velsignelsen av budskapet om korset. Besøk vårt nettsted for mer informasjon. www.ctmi.org. Once not a people.